hei. Siden jeg synes jeg ikke hadde en videoblogg på en liten stund nå, så har jeg tenkt å ha en liten videoblogg nå. Nå har jeg, eller for en time siden, jeg kom hjem fra skolen. Derfor jeg bruker så lang tid, er fordi at det tar en halvtime ved bussen. Og så var jeg innom og kjøpte meg en sånn Snapple. Nå har jeg akkurat gjort leksene mine. Day 4 kommer senere i dag. Nå når jeg er ferdig med å lage ut sånne videoene, eller nå da, så skal jeg ta og så rydde skapet mitt, for å si sånn, eller sette inn noen nye klær etter den siste innkjøpsvideoen. Så, ja. I morgen skal jeg på skolen igjen. Vi skal lage sjokoladekake i Mata Elsen. Jeg fikk smaka av den i dag, og den var utrolig god. Så jeg gleder meg utrolig til vi skal. I dag på skolen så har det vært en veldig fin dag. Vi hadde... det er to grupper for klassen oss. Så det er delt opp i halvparten av klassen. Så en har mat og helse på onsdagen, og min sin gruppe har på torsdag. Og da skal vi ha i morgen. Men det jeg skulle si da var at den gruppa som hadde i dag har laget jo sjokoladekake i dem også. Så vi måtte gjøre noe annet. Da hadde vi sløyd. Da holder vi på å lage fuglehus. Vi er ikke ferdige enda da, men vi hjelper også. Og så hadde vi musikk. Det var det mange som fikk gjøre litt forskjellig. Jeg, Frida og Malin fra klassen dro inn på et eget rom. Frida kan også spille litt piano. Så vi skulle øve på Someone Like You. Jeg og Malin sang. Men det gikk for så vidt bra, men det ble litt vanskelig. Så det var, ja. Så vi bare sang og litt sånn, dansa og ja. Men nå skal jeg egentlig, må jeg bare satt i gang med å rydde. Jeg har akkurat gjort ferdig leksene mine. Ja, jeg skal egentlig ikke noe annet spesielt i dag. Nei. Kanskje jeg finner på noe, jeg vet ikke. Men, altså som jeg sa tidligere i videoen, day 4 kommer senere i dag. Bare så det er sånn. Da må jeg ikke bare ha en fin dag videre. Så snakkes vi. Ha det!